Det igjen på tide for Garmstøylen å forsvare Norges mestertitlen. Velkommen tilbake igjen, det tid for deng, og førstkommende lørdag så det kongen på haugen I trikkehallen på Kjelsås I Oslo. Og tre ting sikkert før dørene åpner. 1. Daniel Sebastian utvist fra alle show resten av året. 2. Det kommer en ny forbundskansler. Og 3. Vinneren av kongen på haugen får en titelkamp på Powerslam 11. La oss først ta for oss punkt 1, der det klart at Daniels unnskyldning åpenbart ikke var godkjent av Norges Wrestlingforbund. Det hjalp lite at Daniel fortalte om de mest lettjente pengene han noensinne hadde fått for å fly inn fra Bergen og unnskylde seg. Det utrolig ulykkende for meg å bli tvunget til å stå her I dag. Er det enkleste pengene jeg noensinne har tjent. For det får du ikke betalt med å møte opp! Eller om det grisebanker som hadde ned og tar oss til Eller hvem som helst andre! Men greit! En ting! Skal være sikkert. Og det faktisk, det helt sant. Fra dypet mitt hjerte. Jeg beklager. På måten jeg oppførte meg på siste gang. Helt sant. Jeg ber fra dyp av mitt hjerte og unnskyldning til alle sammen her. Ja. Like mye som det. At jeg ikke avsluttet karrieren med svømmer! At jeg ikke drepte den stemmer! For jeg så dyp av den og setter det pølger! Så det!
kaoset i NWF regjerer, og det kan virke som om alle kan få gjøre som de vil når for eksempel konferansier Rasmus kan sette i gang en kamp helt uannonsert, til tross for at styret har beordret påbud om at Daniel ikke har rett til å røre Sven Berg etter hendelsene før sommeren, der Sven ble hengt utenfor ringen i en mikrofonkabel. Norges Wrestlingforbund har derfor annonsert at det vil utnevnes en ny forbundskansler i helgen. Og denne personen vil være styrets forlengede arm og gis fullmakt til å bestemme og ta avgjørelser på vegne av forbundet. Vi får satse på at denne øverste maktposisjonen gis til noen som vet å ta vare på forbundets og publikummets beste. Det aller viktigste som skjer på Kongen på Haugen er nok allikevel at Garm Støylen må forsvare NM-titlen mot Hannibal. Hannibal har jaget etter Garms titel i lang tid, og hele historien begynte med at Garm lovet Hannibal en sjanse dersom han hjalp ham på veien til å få titel. Hannibal og Slegga gikk begge med på Garms lille avtale og feide veien for Garm Støylen, som klarte å vinne NM-titlen forrige Powerslam. Etter det så har forholdet mellom dem vært relativt komplisert. Begge de to hjelperne har funnet ut at ingenting kommer gratis, og Garm har selvfølgelig ikke lyst til å gi fra seg titlen han har jobbet for i over 12 år for å endelig få bære. Slegga og Hannibal har fått kamper mot hverandre tidligere, som vi har vist her, men de har i siste tiden funnet ut at de heller fokuserer på felles fiende etter hvert. Slegga har allerede fått prøve seg på mesteren, men Hannibal har aldri sluppet gjennom hele veien der han hatt en sjanse til å møte Norgesmesteren alene og ha en sjanse om å vinne titlen. På Kongen på Haugen så kan endelig titlen skifte eier. Men som en ekstra liten teknikalitet så vil jeg også nevne at selveste Kongen på Haugen-kampen skal gå etter NM-kampen på showet, og den åpen for alle som ønsker å vinne muligheten til å utfordre Norgesmesteren på Powerslam 11. Det vil si da at vinneren av denne kampen får møte den som da regjerende Norgesmester. Og siden alle har lov til å stille opp i kampen, så vil det si at Garm kan få umiddelbar returmatch om han mister titelen, og Hannibal kan vinne enda en mulighet dersom han taper denne gangen. Betingelsen selvfølgelig da at de skal klare å slå ut alle de 15 andre som stiller i Kongen på Haugen-kampen, noe som en ganske vanskelig jobb, vil jeg tro. På fritt valg så i hvert fall så fikk de møte hverandre med hver sin tagteampartner. Og der var det jo selvfølgelig publikum som valgte hvem som skulle tagge med dem. Og publikum valgte Bjørn Sem til Garms fornøyelse og Jessica Love til Hannibals fortvilelse. Dette derfor dagens kamp og en forsmak på helgens møte. I had a little plan before all this went down. And this just made it a hell of a lot more interesting. You see, I sent a letter to the board that said, if Bjørn Sem wins this match, if Bjørn Sem pins either of his opponents, he gets a title shot. For de som ikke har lært seg engelsk ennå, hvis Bjørn vinner kampen, så får han en titelkamp. Ja, for the interesting part. Jessica, if you pin me, yes, or if you pin him, I'm coming to Finland and I'm putting up this. Eller du må holde kjeft. Det ikke tvil om det kjekke dress. Men å gå inn i ringen og slåss med deg, det ikke dum. Så det vi har! Bjørn, hvis du ikke liker det, så får du sørge for å vinne matchen.
5 minutes. Just go! That's wild!
Daniel. Du som er så bra i å love ut titelmatcher i hytt og pine. Gjett hva? 12. oktober. Kanon Hallen Svensson så styrer gitt meg lov til å innfri titelkampen min mot deg! Det var alt for i dag. Husk Kongen på Haugen i helgen da. Og ikke glem at Trikkehallen er et ganske lite lokale, så det kan være lurt å komme tidlig om du skal kapre deg en av de beste plassene. Og det skal du jo, ikke sant? Vi åpner dørene klokken 18.30 og starter showet klokken 19.00. Ta med deg kompisen din, om du har en, eller ta med deg noen fra jobben, eller kjøp noen billetter til noen og si at du har en billett til overs, eller et eller annet. Ta med deg så mange som mulig. Kom og lag lyd og leven når Norges beste underholdning igjen kan oppleves live. Sjekk ut mer om alt dette her. Du kan lese alt om Kongen på Haugen på wrestling.no, hvor hver eneste torsdag er tid for deng.